Ja, dette her en del av introduksjonsprogrammet. Vinterprogrammet, ja. Så de har fri fra skolen, og da jeg overholdet flyktig til å lage et program. Og da synes vi at dette her en kjempefin måte å avslutte vinterferien på. Med skigåing. Man har stått på ski for første gang. Og har prøvd akebrett for første gang. Og så er det sosialt og ja. Det har vært veldig positiv stemning, og jeg tror alle har koset seg. Ja. Mm. Takk, Raja. Ja, ja. Ja, nei, altså, jeg her for å lære. Det er bra. For å se litt hvordan folk opplever det. Så sånn sett så har jeg gjort en ting i dag, og det har jeg lært en av dere også. Stå sånn. Det er bussjonglært til. Ja, men du går, når du renger unge, og så nedover bakken, da står du snøvlig her. Står du sånn, så behøver du gå sånn, og så litt sånn svik. Det er det eneste jeg har gjort i dag. Jeg har lært deg i dag. Ja. Og så har jeg også... Pappa! Ja, da har jeg med sjefen. Han var skjubbedag. Lilleordfører. Ja, lilleordfører. Nei, så jeg synes det blir veldig bra. Ja. Og så vet dere jo hvem jeg er nå, så da treffes vi på gata, og så hei! Det synes jeg bra. Ja. Artig. Hei! Og Sølvi er snill? Ja. Ok. Så bra.